blitt Adam i en berømte gang i Edens paradis. Jeg hadde latt seg nærre av sin ekte viskefis. Hvis allting hadde gått slik som det vel var ment å gå, så kan en undre på hvordan det skulle sett ut nå. Hvis alle ekte par skulle leve slik som før de to, og aldri sette med hverandre, ja, hva skulle en tro? Hvis aldri kona noen gang ba om penger til en hatt, men bare ba oss værst å leve av bong hver enda natt. Hvis himmel skulle bli lyse grønn og marka skulle bli blå, og trea stomme rosa opp og mannfolka fikk små. Hvis allting sånn helt plutselig skulle bli snutt opp og ned, da skulle det bli artig opp og lov å være med. Hvis alle banker ramlet, hvordan skulle det vel gå? Og Johan Ludvig sa en ting som var til å forstå. Hvis kemner skulle la slippe å betale skatt, og monopolet kunne selge både dag og natt. Og hvis den siden bare solgte ut på falske sprit, og vi fikk kjøpe alt vi bare ville på kredit. Og hvis en stortingsmann helt plutselig skulle få forstand, i alt fall såpass at han tidde stille sønn på dagen. Og hvis vi så lot gærninga på Gaupen slippe fri, og lot dem bytte plass med visse andre for et tid. Du store min, så mye underliv vi skulle få se, da skulle det bli artig å få lov å være med. Hvis aldri noen kasserer skulle tatt av kassa si, hvis det fanns noen konstabel som var høflig å bli. Hvis folken bort fra mølla skulle få vann på mølla si, og vi skulle tvinge selv å drekke det du slette ti. Hvis Pols og sine høner slepte laus på Karl Johan, og rullet skulle passe hønseflokken hele dagen. Hvis gubber han i lia ennå var så passe dreng, at han med kjerringa med staven gikk i brudeseng. Og hvis det skulle hende vi ble beste danseball, musikk av filharmoniske i Dovre gubbens hall, og her Maroni dansa slik at beina gikk allé, da skulle det bli artig å få lov å være med. Hvis filmen hadde tenkt på det at tauset jo er gull, og spart oss for en masse tøys ifra en singing full. Hvis Nationaltheatret skulle ha fulgt til hver en tid, og hvis på Berna få en annen bøy på nesa si. Og hvis Haukobel spilte handlet uten noe på, assisterte Agnes Mowinckel i kjøttserjatrikot. Og Arne van der Tekum selv en kveld stå opp og sang, og biskop Lunde åpnet danseskolen nett på Grand. Og fikk vi så igjen et nytt hotell på Smokpolis, hvor alt man ønsket ble servert naturligvis helt fritt. Og kom vi dit at vi fikk ta betaling alt på te, da skulle det bli artig å få lov å være med. Da skulle det bli artig å få lov å være med.